Du har ikke noe valg. Du har bare et utvalg. Vi har mange størrelser, men ikke din. Jeg har hørt at det nå finnes en vedtekt i loven om at man må feire orgier. Mennesket er jo mer forgjengelig enn en pølse. Da mener jeg selvfølgelig ikke spekepølse. Den holder seg mye lenger enn kreften man får av den. Hvis du hadde tjent litt mer, kunne du ha kjøpt disse skoene fra Gucci. Nei, vent litt. Fra Jimmy Choo i original. Og ikke kopien av kopien av kopien.